Jeg heter Sondre Risholm Livrød. Jeg er psykolog, og dette er Webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Hei, og velkommen til episode 22 av Webpsykologens podcast. I denne episoden skal jeg snakke om hvordan fortiden lever i nåtiden. Men før jeg tar fatt på dagens tema, vil jeg komme med et par opplysninger og en oppfordring. Målet med webpsykologen er å spre kunnskap om psykisk helse og menneskets mulighet for vekst og utvikling til så mange som mulig. Forløpig er webpsykologen til stede på nett med artikler og videoforedrag, og jeg forsøker å gjøre om en del av mine foredrag og tekster til en podcast for å nå deg som liker den nye versjonen av radioformatet. Jeg tiltrever å gjøre webpsykologen så fri for reklame som mulig, og jeg vil nødig bruke de første minuttene av hver podcast å reklamere, hvor jeg for eksempel forsøker å overbevise deg om at du bør kjøpe et nytt kjøleskap. Jeg vil rett og slett ikke reklamere for kjøleskap i denne podcasten, men jeg tillater meg å reklamere for mine egne bøker. Nå har jeg gitt ut to bøker. Den første heter Selvfølelsens psykologi, og den andre heter Jeg, meg selv og selvbildet. Begge bøkene er skrevet for både fagfolk og folk flest. Mitt mål er å presentere veldokumenterte psykologiske teorier på en måte som gjør dem forståelige og anvendelige i hverdagen. Målgruppen for webpsykologens bøker er sannsynligvis de som hører på denne podcasten. Ved å kjøpe bøkene fra webpsykologen.no vil en del av beløpet gå direkte til støtte for denne podcasten og det generelle prosjektet webpsykologen har med å stimulere refleksjon rundt menneskets indre liv og psykologiske disposisjoner. Da lar vi reklamen ligge og håper at du kjøper bøkene og ikke et nytt kjøleskap som følge av det jeg nå har sagt. Dagens tema peker helt tilbake til Sigmund Freud. I denne episoden skal jeg begynne med å referere fra en artikkel jeg har skrevet om dette temaet. Deretter skal du få være med inn på Universitetet i Agder, hvor jeg holdt et foredrag om hvordan vi påvirkes av fortiden. Kanskje blir foredraget en dels repetisjon av mine innledende poeng, men i andre del får du en litt mer muntlig og friere fremstilling av tematikken. Sigmund Freud regnes som psykoanalysens far. I moderne psykologi har man modifisert mange av hans ideer om menneskets psyke, men likevel er Freud blant de som har hatt mest innflytelse på menneskets forståelse av sitt psykiske liv. I denne innledningen skal vi kort se på noen av grunnantagelsene i psykoanalytisk tenkning. Det spennende ved denne tenkemåten er at den påstår at små finurligheter ved oss selv, som vi ikke engang legger merke til, kan avsløre ganske mye om oss selv. Først og fremst sier psykoanalysen at ingenting er tilfeldig. Det vi drømmer, små forsnakkelser eller feilhandlinger, kan virke tilfeldige, men det er de altså ikke. Til daglig jobber jeg i gruppeterapi, og selv om vi ikke baserer terapien vår på psykoanalytiske prinsipper, er det som Freud kalte psykisk determinisme noe vi forholder oss til nesten hver dag. Psykisk determinisme betyr altså at enhver psykisk hendelse eller prosess er avhengig av og et resultat av samspillet mellom nåværende og alle tidligere hendelser. Bak hver tanke, følelse og handling skjuler det seg altså erfaringer fra persons tidligere livshistorie. På den måten kan vi si at fortiden lever alltid i nåtiden, og at ingenting er tilfeldig, selv om det kan virke sånn. La oss se på et hverdagslig eksempel som Freud snakket om i boken som heter Hverdagslivets psykopatologi. Det dreier seg om hvorfor vi glemmer navn. I gruppeterapi noterer jeg meg av og til at noen mennesker ikke husker de andre gruppedeltakernes navn. Når man er ny i en gruppe på 8 personer, er ikke det så uvanlig, men når man har sittet sammen i mange gruppemøter og fremdeles ikke husker navnet på de andre, tror vi ikke at det er tilfeldig. Mange skylder på dårlig hukommelse, og det kan være en forklaring, men langt oftere er det andre forklaringer på at man ikke husker navn. Ifølge Freud kan det handle om mange ting, rett og slett fordi mange av våre finurligheter er et resultat av mange ulike erfaringer fra fortiden. Dermed er vi ikke bare determinerte, men også overdeterminerte. Ofte er det slik at den glemsomme gruppedeltakeren eksempelvis har problemer med å knytte seg til andre. Kanskje er vedkommende redd for å få betydning for andre, eller gi andre betydning for seg selv, og dermed holdes de andre på avstand ved å glemme navn. Man kan se for seg at personen har erfaring med at viktige venner eller omsorgspersoner har sviktet gjennom oppveksten, noe som gjør at personen er redd for å føle seg avhengig av andre. Det kan også være slik at man ikke husker navn fordi man verner om sin autonomi. For noen kan det virke skremmende å bli en del av en gruppe. Det kan handle om en latent frykt for sosiale fellesskap hvor man føler at ens eget jeg oppslukes av gruppa som helhet. Man er rett og slett redd for å forsvinne med sine meninger og selvstendighet i en gruppesetting.
Andre ganger glemmer man navn fordi man på et eller annet nivå nærer en viss motstand mot de man ikke husker ved navn. Kanskje føler man seg truet, oversett eller generelt skeptisk, og ved ikke huske navnet på personen får vedkommende symbolsk sett mindre betydning. Å glemme navn kan altså handle om ubevisste krefter som ikke når opp til vår bevisste oppmerksomhet, men likevel klarer å markere seg på en maskert måte gjennom en tilsynelatende glemsomhet. Når vi legger merke til små spissfindigheter ved oss selv, og antar at dette ikke er tilfeldig, åpner det for utforskningen av vårt ubevisste liv. Vi kan legge merke til det vi tenker, føler, glemmer, gjør feil, gjør om og om igjen, det vi aldri får gjort, forholdet til de vi møter, eller det vi drømmer. Bak hver bevegelse finnes det informasjon om oss selv. Denne informasjonen kan godt få lov til å forbli ubevisst, men dersom vi sliter med depresjon, angst, mareritt, stress, søvnproblemer, relasjoner til medmennesker eller andre utfordringer, kan det hende at fortiden lever i nåtiden på en måte som hindrer vekst og utvikling. Ideen i terapi er at vi må bli bevisst de ubevisste kreftene som styrer oss. På den måten kan vi hindre at gamle erfaringer utspiller seg på nytt i livet vårt, eller gjentar gamle vaner som skaper ubehag. Personer som stadig glemmer navn, kan kanskje komme til en dypere innsikt i denne glemmelsen, og dermed frigjøre seg litt fra de kreftene som forstyrrer hukommelsen. Kanskje frykter de nære og betydningsfulle relasjoner på grunn av gamle traumer, noe som utspiller seg ved at de glemmer andres navn og dermed unngår å skape nye fortrolige forbindelser. Det viser seg at evnen til å ha nære, gode og likestilte relasjoner er blant de viktigste faktorene i et lykkelig liv, og da kan det hende at den glemsomme personen kan ha stort utbytte av innsikt og forandring på dette området. At vi styres av ubevisste krefter, og at fortiden lever i nåtiden, er en tematikk jeg har vært opptatt av siden før jeg begynte å studere psykologi på slutten av 90-tallet. Jeg er dypt og inderlig fascinert av alle de teoriene som har kommet på bane i kjølvannet av Freud. Jeg er også fascinert av Freud, selv om han betraktes som delvis avleggs i mange miljøer. Likevel mener jeg at Freuds ideer om det ubevisste har vært banebrytende og særdeles viktige for psykologifagets utvikling. Det var Freud som virkelig ga vårt ubevisste sjelsliv fokus, og siden har vi vært mer og mer interessert i mentale mønstre som påvirker oss uten at vi er klar over det. Mitt prosjekt har vært å gå inn i alle disse teoriene som bygger videre på Freud eller atskiller seg fra Freud. Hva kan de fortelle oss om oss selv, og hva sier de om våre relasjoner, og ikke minst, hva sier de om våre muligheter for vekst og utvikling? I mine to bøker om menneskets indre liv tar jeg for meg alle de mest anerkjente teoriene om menneskesinnet. Jeg forsøker å utlede hva de sier om det å være menneske, og jeg har forsøkt å sette ideene inn i hverdagslivet slik at psykologien ikke bare blir teori, men også et verktøy vi kan bruke i hverdagen. Er du mer interessert i menneskets psykologiske finurligheter, håper jeg du klikker deg inn på webpsykologen.no og anskaffer deg en eller begge bøkene. Da er det på tide å spille av et opptak fra januar 2017. I dette foredraget forsøker jeg å forklare elever ved Universitetet i Agder hvordan fortiden har en tendens til å leve i nåtiden. Ja, Fairbairns teori, vi skal huske fra Fairbairn, er dette med for et barn så er det bedre å være en djevel i en verden styrt av Gud enn en engel i helvete. Samtidig så sier Fairbairn mye om mønster i kjærlighetsbånd. Og han sier mye om hvordan vi gjentar tidligere relasjonsmønstre i livet her og nå. Og det har vi allerede vært inne på. Så disse teoriene etter Freud er hele tiden opptatt av hvordan måter omgås og bli speilet av andre personer på vil danne oss som mennesker, vil skape spesielle måter å se seg selv på, måter å forstå relasjoner på, og så er det også sånn at det vi lærer på et tidlig tidspunkt her da vil vi ofte gjenskape i voksenlivet vårt. Så Fairbairn, egentlig så bryter han med Freud der på et veldig sånn sentralt punkt,
Det Freud sier mye om at dette libido, dette idde, det hele tiden ute et behov tilfredsstillelse, og vi motivert av primært av behovstilfredsstillelse. Og så ser han på verden og sier at folk ikke ute etter behovstilfredsstillelse eller få det bra. Det jeg ser at folk hele tiden skader seg selv. De gjentar relasjoner, og de setter seg selv i situasjoner hvor de blir dårlig behandlet gang på gang på gang på gang. Det ingenting som tyder på at disse folka her ute etter å få det bedre og bedre. Det ser snarere tvert imot. Så i stedet for da å være motivert av behovstilfredsstillelse, så tenker han at, vet du hva, vi skrudd sammen i relasjon til andre, og disse relasjonene kommer vi til å gjenta. Og dessverre, skjebens ironi at de skadeligste relasjonene vi hadde når vi vokste opp, har vi ofte en sterk tendens til å gjenta i voksenlivet vårt. Så dermed så dementerer han denne driftsteorien litt, og legger den på hylla, og det det de fleste teoretikere etter Freud har gjort. Det der med disse impulsene og seksualiteten og sånn, det en drivkraft i mennesket, men spiller langt ifra så stor rolle som det Freud påstod. Der man i hvert fall nå, vil jeg tro også. For å illustrere dette, så snakker jeg ofte om den forførende pasienten. Igjen, ingen personer som det mulig å gjenkjenne, men en slags sammenblanding av mange mennesker jeg har møtt. Og denne dama, den forførende pasienten, hun kommer inn på kontoret mitt og oppfører seg flørtende, sånn jeg opplever det. Det som om hun... Ja, jeg kan bare beskrive det som flørtende. Jeg får en opplevelse av at jeg i stedet for å være på en psykiatrisk poliklinikk, sitter i en bar på byen og har denne samtalen med dette mennesket. Hun virker interessert på en annen måte. De har jeg ikke opplevd da, på byen. Jeg har bare opplevd at folk ikke interessert. Sånn sett så det ikke noe godt eksempel. Jeg synes jeg kjempet for det der i årevis, uten å få folks interesse. Jeg hadde motsatt kjønn spesielt. Da. Men her det en sånn flørtende måte å være på. Og det legger jeg merke til, ikke sant? Delen i detaljene, små finurligheter i relasjonen kan avsløre en større dybde. Og så forteller hun litt om seg selv. Jeg ble jo godt kjent med denne dama etter hvert. Og jeg ser at denne skjermen, denne forførende delen av henne, noe som har vært en trøblete for henne i mange forskjellige situasjoner. Og den siste situasjonen hun var i, som hun på sett og vis rømte fra et eller annet sted langt opp i landet, hvor hun ble en del av en slags sekt, ganske spesiell sekt, som hadde ikke helt hev av strenge koder og regler på ting. Og her hun var alene, hun kommer inn i denne sekten, menigheten, eller hva de kalte det. Og også her, ikke sant, så oppdager jo folk at hun der på en litt sånn flørtende måte. Men i denne sekten så hadde de en helt klar forståelse av hva det dreide seg om, for hun var nemlig besatt av Jezabel, som en forførerisk demon. Og det en interessant teori som medfører at de da iverksetter demonutdrivelse. Og det foregår på den måten at hun må stå på et alter, hele menigheten ser på, det vibrerende stemning, og hun må stå og putte fingeren i halsen og spy ut gang på gang på gang, helt hun spyr grønt, for det det grønne, altså galle, som hvor denne demonen har sitt tilholdssted, altså vi kan spy det ut, så vil hun renses. Det en forklaring på dette her, og det man kan forestille seg har skjedd i denne menigheten at det kanskje kvinner har følt seg truet av henne. Det det som ofte skjer i relasjonene hennes, at hun kommer godt overens med menn, men hun kommer veldig dårlig overens med konene deres. Og det handler vel om at de hele tiden fornemmer denne måten å være på, og dette handler da om mønster i kjærlighetsbånd. Og når jeg møter henne, så hører jeg den forferdelige historien fra denne sekten, men så får jeg også på en måte historien hennes, og det handler om seksuelle overgrep fra nærmeste familie. Og da det noe med at barn blir mennesker i møte med andres tilbakemeldinger, altså den måten hun har blitt sett på, den måten hun har fått oppmerksomhet fra sine viktigste omsorgspersoner, eller en av dem, det var via seksuell aktivitet på et tidspunkt hvor det helt
forkastelig, men likevel var den måten hun fikk verdi på. Så hun ble sett på kropp, hun ble veldig lite sett på seg selv som det som foregår på innsiden eller som menneske, så hun kjenner at mye av hennes verdi handler om kropp. Det hun har å tilby andre mennesker er kropp. På innsiden vet hun ikke hvem hun er, hun føler seg hun er mindre verdt enn andre, hun føler ikke hun har noe å gi, men kropp har hun alltid fått positiv oppmerksomhet på, så det er altså da en måte hun har lært å få kjærlighet på, og det er en måte hun gjenskaper i livet sitt som gjør at hun blir dårlig likt av damer og får en viss interesse fra menn, men på en dårlig måte fra menn også. Så i stedet for å tolke dette som Jezabel, eller jeg husker ikke hva den demonen heter, var et eller annet sånt noe, så kan man se at det her er den måte du har blitt behandlet på, som har skapt et mønster i dine relasjoner, som nå ikke tjener deg på noen god måte. Her handler det om selvfølelse, det handler om å bli trygg på seg selv, det handler om å akseptere seg selv, og vite at jeg er verdifull, ikke for sånn jeg ser ut, eller hva jeg har å tilby av kroppslige ting, men for den jeg er som menneske. Det handler om å bygge selvtillit, selvfølelse, og tro på at jeg er god nok for den jeg er. Så da vil du få psykologien og utviklingspsykologien forstå henne på en helt annen måte enn det denne sekten fra et eller annet sted oppe i Trøndelag var interessert i å forstå. Så igjen, det er forskjellige kvadranter, mange måter å forstå et problem på, og noen er bedre enn andre, rett og slett, innimellom. Kvinnen som blir slått, det kunne være mannen som blir slått, men det er mye vanligere at kvinner blir slått. Menn har ofte 10 ganger så mye testosteron, og det er 10 ganger så stor sannsynlighet for at de reagerer med aggresjon. Så det er ikke særlig politisk korrekt å si, men det er forskjell på menn og kvinner. Likestillingsfanatikere vil ha det til at vi er helt like. Jeg tror ikke nødvendigvis på det. Jeg tenker at min hjerne er langt mer utdatert enn kvinnehjernen, på sett og vis. Jeg har mye lettere for å bli sint, og det å... Så på en måte så tenker jeg alltid at mannens hjerne er tilpasset en tid hvor du møtte en mammut og det var viktig å angripe eller stikke av med en eller annen stokk. Så vi reagerer med fight-flight for å overleve. Kvinnen, sånn evolusjonsmessig sett, har ikke fysiske fordeler, så det er ikke lurt for kvinnen å angripe eller å stikke av, for sannsynligvis så blir det blitt tatt igjen i møte med en mann i hvert fall, eller banket opp av en mann. Så det å enten gå til angrep eller stikke av er ikke nødvendigvis noen god overlevelsesrespons da. Så det kvinner har gjort, i stedet for å utvikle de der gå til angrep eller stikke av-mekanismene, er at de har lært seg å samarbeide i stedet. Så hjernen deres, noen sier at den er mer sånn horisontalt orientert, den er mer opptatt av relasjoner, skape relasjoner og forstå hverandre og ha mer empati, så de lager nettverk og de samhandler mot fienden i stedet for å angripe eller stikke av. Og da kan man spørre seg, er det kommunikasjon og det samarbeide vi trenger i vår tid, eller er det å klubbe folk ned? Hva er mest tilpasningsdyktig i et stilisert samfunn? Det sier vel seg selv. Noen kan jo tenke at dette er litt på kanten, men det men poenget er også at vi tilpasser oss nok, og vi utvikler oss, og man ser også at mannehjernen vil testosteronnivået i mannehjernen vil reduseres når de bor sammen med en kvinne, så da blir de mer tilpasningsdyktige, og selvfølgelig så er det store individuelle forskjeller innad i kjønn, og dette mange forbehold her sånn. Men det er derfor jeg har kvinnen som blir slått av. Kvinnen som blir slått er vanligere i min erfaring enn menn som blir slått av partneren selv. Og da, når vi snakker om Fairbairn og relasjoner, eller mønster i kjærlighetsbånd, så er det ikke så vanlig at det er kvinner som lever i et forhold hvor de blir trakassert eller slått, ikke kommer i terapi før de kommer ut av det forholdet, og gjerne da funnet en person som ikke slår. Og det er da problemene oppstår, og det er det disse teoriene sier noe sentralt om, altså måten vi har lært å kjenne oss selv på, altså i denne posisjonen hvor vi blir slått, det er det vi er vant til, da kjenner vi oss selv. Når vi får et slag, så kan vi planlegge fremover, jeg vet hvem jeg er når du slår meg, men hvis du elsker meg og ikke slår meg, så blir jeg mer usikker, hvem er jeg nå? Og det er når vi da kommer inn i en sånn situasjon hvor folk begynner å behandle oss annerledes enn vi er vant til, hvor vi ikke inngår i disse
vanlige dynamikkene, at vi blir usikre og føler at vi mister oss selv. Hvem jeg? Hvem jeg nå? Så da er det ofte at når jeg møter type denne kvinnen som da har kommet inn i et nytt forhold, så vil jeg ofte si at det er den nye mannen jeg har møtt, han er kjedelig, det er ikke noe kjemi, det er dårlig, jeg vet, det er, så de på en måte finner feil ved denne nye relasjonen, og av og til så vil de også oppføre seg på en litt sånn lumpen måte, som om de prøver å fremprovosere slaget, for hvis du slår meg, så er ting i balanse. Det kan man kanskje se på, altså, hvis du ser på, kanskje det vil gi en slags gjenklang, litt gjenklang i min egen skolegang. Jeg husker de jentene som jeg var mest opptatt av å få oppmerksomhet fra, hadde noe nok ikke så greit hjemme alltid, og de var ofte sammen med de tøffeste bøllene, og synes at jeg var en tøffelhelt og litt kjip og veik da, i forhold til disse tøffingene, så jeg ikke klarte å konkurrere mot. Men hvis du da opplever hjemme å ikke få, eller bli, ja, få lite omsorg og trygghet hjemme, og er vant til den omgangsformen, så er det veldig lett å gjenta den også i voksenlivet, og da vet du hvem du er. Så kvinnen som blir slått mister rett og slett seg selv hvis hun plutselig blir møtt på en helt annen måte, og det er det som Fairbairn kaller en mønster i kjærlighetsbånd. Den teorien jeg har tenkt å snakke om på slutten da, som ikke rekker, men dere kan se det på webpsykologen for eksempel, den hjemmeside her, så kan dere gå inn, der kan man teste seg selv på disse mønsterne, et personlighetstest nederst, ligger i siden på siden, og da kan man lese noen sånne spørsmål, kan man se hvor man kjenner seg selv igjen, for her er det liksom generelt snakk om mønster i kjærlighetsbånd, mens nyere teorier har ofte gjort dette mer konkret og hverdagslig, og så har de nyansert det, så det er mange forskjellige typer mønster vi typisk gjentar. Så Jung og Klosko for eksempel er to teoretikere som har en teori som heter, de driver med det som heter skjematerapi, men de har også en teori om negative grunnleggende leveregler, og det er egentlig mønster i relasjoner som vi gjentar, som vi har fra vi vokste opp, og som vi gjentar i voksenlivet. Og ideen er rett og slett at når jeg ser meg selv i speilet om morgenen, så ser jeg jo mitt eget ansikt hver eneste morgen. Jeg har egentlig ikke tid til å se meg i speilet, men hvis jeg hadde hatt det, så hadde jeg sannsynlig sett det samme trøtte trynet. Hvis jeg da hadde kommet hjem på kvelden og så ser meg i speilet nå i ettermiddag og jeg har fått helskjegg, så hadde det skremt meg. Da tenkte jeg at det er en eller annen atomreaktor på universitetet som har sprekt eller et eller annet, for jeg har ikke så mye skjeggvekst at jeg ville utvikle helskjegg i løpet av en dag, så det speilbildet ville skremme meg ganske ettertrykkelig på en måte. Jeg trenger å se meg selv litt likt på morgenen og på ettermiddagen. Men liksom, dette speilet er en metafor på vårt ytre, mens andre menneskers øyne er ofte et speil for vårt indre liv. Så på et sett og vis så speiler vi vår egen psykologiske make-up i andre mennesker, og da liker vi også å ha en viss kontinuitet i hvordan vi blir speilet, og det er det som er ideen her. Så hvis du er vant til å bli speilet på en måte som mindreverdig og ikke fortjener andres kjærlighet og blir tråkket på, så er det ofte en måte å se seg selv på som du ubevisst søker å gi og gjenskape i nye relasjoner, og dermed finne folk som behandler deg dårlig. Så det er på en måte skjebnens ironi, fordi i det du blir behandlet dårlig, så er det som om dette speilet viser deg hvem du er, og da kan du på en måte ha en viss base, en viss forståelse at dette er meg, og jeg kan planlegge fremover. Hvis denne kvinnen som blir slått plutselig møter en mann som nekter å slå henne, så vil det vakle. Hvem er jeg nå? Hvordan skal jeg forstå meg selv? Hvordan skal jeg kunne planlegge noe som helst? Nå er alt forutsigbart. Jeg klarer ikke å håndtere dette. Og så begynner man også å oppføre seg på en måte som prøver å fremprovosere slaget hos den andre, så ting er i balanse. Og det er her selvutvikling kommer inn, eller psykoterapi kommer inn. Det å forstå disse mønstrene, løfte de opp og se de, det er første skritt på veien til å endre de.
Så vi må se mønsterne, og vi må se på hvordan de reagerer i møte med nye mennesker. Og da sier Jon Klosker det eneste jeg har lest, men som regel så psykologien og psykoterapeuter veldig forsiktige med å prøve å tre sitt perspektiv på verden ned over huet på andre. De vil gjerne at folk skal finne sin egen vei og se sin egen perspektiv. Man kan hjelpe dem til å se sine egne mønster ved å stille spørsmål, så de må stå utenfor seg selv og se inn i seg selv og beskrive seg selv. Men så akkurat Jon Klosko, de sier at hvis du har dette mønstret, hvor du har vokst opp med personer som har oppført seg sånn og sånn overlegent eller på en eller annen måte, så skal du når du på byen og kjenner en umiddelbar kjemi med en annen person, skal du ringe en eller annen varsellampe, og så skal du trekke deg unna. Men hvis du på byen og møter en fyr eller en dame da, som synes virkelig kjedelig, lite attraktiv, og på en måte ikke vekker noen som helst interesse hos deg, så skal du gå for hun eller han. Fordi at du da, hvis du har en historie på å inngå i relasjoner som ikke bra for deg, så det fordi at disse mønsterne hele tiden gjentar seg, og da vil du umiddelbart føle god kjemi, men så vil det etter 2-3 måneder vise at du har gått inn samme fella, gjentatt det samme mønstret, for det på et eller annet ubevisst nivå så kjenner du igjen den dynamikken hos den andre, og det føles veldig trygt og godt og spontant og fint, men så det bare en tvangsrepetisjon, kalt det Freud, det står det i boka her, altså at vi gjentar tidligere relasjoner i nåtiden. Fortiden lever i nåtiden. Og hvis den gjør det på en destruktiv måte, så vi nødt til å forstå det. Vi må gjøre det ubevisst og bevisst, sånn at vi slipper å gå i de fellene. Takk for at du hørte på Webpsykologens podcast. Hvis du likte denne podcasten, så hadde jeg satt veldig pris på om du tok deg tid til å gi dine anbefalinger i iTunes. For deg som synes at denne tematikken interessant, håper jeg også at du følger med i neste episode, og jeg håper selvfølgelig også at du anskaffer deg mine bøker om psykologi og selvutvikling, som du altså får kjøpt på webpsykologen.no. Da fikk jeg vist sagt det enda en gang. Ok, på gjenhør i neste episode.